da klokka blitt 6. Og dette verdensrekordforsøket i presseetikk som medieorganisasjonene nå har holdt på med i snart et døgn går inn i sin 23. time. Og det altså fortsatt Norsk Journalistlag, Norsk Redaktørforening, Fagpressen, Landslaget for lokalaviser, mediebedriftene og Norsk Presseforbund som har gjort dette rett og slett for å vise hvor sentralt presseetikken står i det daglige arbeidet i redaksjonene. Og vi har vært gjennom mange debatter nå i løpet av siden klokka 8 i går morges. Men det er jo veldig naturlig å lage et innslag om hva slags etikk har journalistene når det smeller. Og til å diskutere krim og ulykkesjournalistikk, så har vi fått noe skrevet her. Jeg må blare litt i papirene mine plutselig, for det var litt feil her. Der har jeg også. Takk skal du ha. Fint. Lars Magne Hoftun, du er informasjonssjef i Brann- og redningsetaten i Oslo. Du har også vært journalist, og det hører vi gjerne litt mer av. Så er det Per Arne Kalbakk, etikkredaktør i NRK, og vi tror du er den eneste i ditt slag i Norge PT. Kjersti Sortland, sjefredaktør i Budstikka. Arne Ingmar Eggen, du er journalist i Agderposten. Og så er det Ingrid Trønne Smele, du er operasjonsleder i Agder politidistrikt. Veldig hyggelig at dere har stått opp så tidlig for å komme hit i dag og snakke om noe som både er viktig, men også vanskelig. Og jeg tenkte kanskje jeg kunne begynne med deg, Ingrid, når det smeller. Hvor fort tenker dere på journalistene da? Det er veldig fort. Vi vet jo erfaringsmessig at det gjerne når det smeller, så går det 2 sekunder, og så begynner den, vi kaller det den hvite linja, å ringe. Så det er, og vi har et stort informasjonsplikt, og publikum har et informasjonsbehov, og da begynner vi å bygge opp i forhold til media. Men selvfølgelig, vi har det som vi kaller for kaosfasen, når det er store hendelser. Da er det gjerne den første timen som er litt sånn kaos. Og da er det vår balanse som operasjonsledere å vurdere hva skal jeg prioritere. Livreddende helse, det er det som kommer først. Og da er det jo nesten beklagelig å si at da må vi prioritere pressen litt bak i rekka. Men vi skulle gjerne greid å være blekksprut og gjøre begge deler på en gang, men det greier vi ikke. Så vi har et system for å bygge opp med at vi kaller inn ekstra operasjonsledere, vi kaller inn støtteelement for innsatsleder som er ute. Vi har jo P5, som er en sånn mediehåndter-kommunikasjonsrådgiver, men den kommer jo først på plass når vi begynner å bygge stab, når hendelsen er så stor at vi iverksetter stabselementet. Det hørtes jo veldig sånn greit ut. Dere tenker tidlig på journalistene. Ja. Noen ganger må dere redde liv først. Det er jo heller ikke så veldig vanskelig å forstå. Men i praksis er det kanskje noe mer kiving og kniving på stedet? Ja, jeg vet ikke helt hva du tenker på, kiving og kniving. At journalistene ikke får den informasjonen de føler at de burde ha fått, og at det ikke alltid er liv og helse som er årsaken? Ja, altså, nå har jeg hatt erfaring som innsatsleder ute også i flere år. Og det som jeg ser, det er det at hvis jeg som innsatsleder, eller nå som jeg sitter som operasjonsleder, er flink til å synliggjøre for journalisten at la oss si innen 10 minutter så skal de få den informasjonen jeg trenger, så får jeg arbeidsro. Så det er egentlig min utfordring å, kan si det på sånn hundespråket som gammel hundefører, å dressere journalister. Mm. Ok. Trenger journalistene å bli dressert? Nei, altså, jeg synes stort sett journalistene er veldig ok å forholde seg til. De fleste. Selvfølgelig er det noen som ikke er så enkle, men jeg synes at de håndterer det veldig bra, og de er greie å forholde seg til. Det høres ut som dere er veldig snille, men jeg har god erfaring med journalisterne. Både som, altså jeg jobbet operativt i 22 år ute i gata som innsatsleder og hundefører. Nå som operasjonsleder og har sittet i stab som stabsjef. Og det jeg sier at jeg har god erfaring. Men hvis jeg legger til rette for at jeg skal få gode arbeidsforhold,
hvis jeg ikke gjør det, hvis jeg setter opp hånda og på en måte litt sånn som politiet var tidligere på 80- og 90-tallet, at nei, journalister prater vi ikke med, så laver jeg vanskelige situasjoner for meg selv, og laver vanskelige journalister. Mm. Så det som jeg sier, jeg kan legge til rette for at forholdene blir gode for meg selv. Ok. Harding-Mar, kjenner du igjen deg selv? Altså, jeg tenker jo at det ikke tilfeldig at de har sendt Ingrid hit. Det flere operasjonsledere enn bare Ingrid, altså. Og det er, bare for å si det, jeg har tatt en liten gallup, som det heter, i redaksjonen, og Ingrid skårer absolutt høyest. Jeg skal ikke si hvem som skårer lavest, men det er ganske mange på bånd. Så dette er ikke en virkelighet jeg... Dette er ikke en virkelighet jeg kjenner meg igjen i, for å si det på den måten. Det er, hva har du kalt det, operasjonstid? Hva har du kalt det da? Altså, den tiden det går fra dere får meldingen til liksom media kan begynne å orienteres. Og den er veldig kjapp for deg. Du er tidlig på den, men det er operasjonsledere som bruker veldig lang tid. Vi kan sikkert komme tilbake igjen til Twitter og alle andre ting. Det må vi. Ja. Men det er, de bruker veldig lang tid, og denne hvite linja er det ingen som tar. Så det er ikke dessverre. Altså, jeg skulle ønske at alle hadde vært som deg. Så hadde dette her greiene fungert veldig godt, men sånn er ikke vår virkelighet. Nei. Hvordan vil du beskrive din virkelighet da? Jeg jobber ikke så tett på, fordi jeg jobber ikke på som nettjournalist, jeg jobber som vanlig reporter. Men jeg har jo snakket med de som jobber på nettet, og det skjer en hendelse. Vi får gjerne tips eller andre ting etter hvert, jeg kom tilbake til det med Twitter, så blir det et informasjonsbehov, og det er et etisk problem også, dette informasjonsbehovet, fordi at vi må være kjapt på det, og vi må ha kilder, og da blir det ofte, da kan det bli veldig tilfeldige kilder som vi da finner ute i terrenget. Senest i går så hørte jeg hvordan desken da, det hadde skjedd en trafikkulykke på E18, Og fikk ikke noe fra politiet. De måtte ringe til naboer til det ulykkestedet for å få naboene til å kunne fortelle liksom, hva er det egentlig som skjer. Og det blir liksom, det blir ikke så god journalistikk ut av det. Altså når vi har redningsetaten på stedet, og vi har et politi som burde kunne orientere oss. Så det er virkeligheten altså. Ja. Ingrid, ja. Takk for komplimentet. Må jeg kanskje begynne med å si. Og det er jo litt av utfordringen for oss også, at dere kunne jo sikkert tenkt dere at dere kunne klone meg og Klausen. Ja. For å si sånn. Det vet jeg. Og vi er forskjellige. For noen er ikke så veldig glad i media. Og så er det jo den der balansen i kaosfasen. Så får vi gjerne masse som jeg kaller røde linjer, det er de akutte linjene som skal prioriteres, og i kaosfasen med en trafikkulykke på E18 så får vi gjerne 20-30 røde telefoner inn, og da er spørsmålet, skal jeg prioritere den røde telefonen eller skal jeg svare den hvite telefonen? Og da er retningslinjene hos oss helt klare, vi skal svare den røde telefonen, for det er de som er i nød. Så det er jo det. Men så er vi forskjellige, og det er utfordringer for oss i politiet. Det er det at for min del så har jeg innsett at jeg får bedre arbeidsro, så både som innsatsleder og som, når jeg var det, og som operasjonsleder, hvis det synliggjør at jeg skal få det når jeg har kapasitet. For hvis det er Twitter, hvis det er Twitterer, trafikkulykke på E18, oppdateres, så får jeg i hvert fall, da vet jeg at jeg får arbeidsro i et kvarter. Hvis jeg ikke skriver oppdaterer, så får jeg 10 sekunder. Lars-Magne, dette er jo da et forhold beskrevet veldig sånn personavhengig. Ikke sant? Jeg håper Ingrid får litt sånn bestemannsmedaljen, og Arne Ingmar er en erfaren journalist. Må det være sånn? Jeg tenker at her er det jo ikke en konflikt mellom nødvendigvis journalisten og politiet om hva som er ønskelig. Altså det er et kapasitetsproblem mer enn en diskusjon om nøyaktig hva som skal deles. Jeg tror det vil være mer interessant kanskje å gå inn på etikken rundt
hva en skal dele, hva en skal offentliggjøre i en krisesituasjon. Det synes jeg mye mer interessant, rett og slett fordi at jeg tenker det at media må huske på at de også er en del av den situasjonen på bakken, for eksempel ved terrorangrep. Så vil åpenbart media gi informasjon til publikum som også kan påvirke en operativ situasjon. En kan for eksempel trekke linjene tilbake over i historien, så ser en at medias rapportering i flere situasjoner har ført til at en situasjon på bakken har eskalert. Det er interessante momenter som jeg mener bør være et tema her, snarere enn nødvendigvis bare kapasiteten. For det, hvis det blir et spørsmål om kapasitet, så skjønner alle at Ingrid må prioritere å redde liv framfor å snakke med journalister, og sånn er det bare. Nå ble det veldig stort hopp fra bilulykke og liksom en liksom håndfast hverdag som jeg oppfatter at er, hvor tjenesteytingen er personavhengig, til terrordekning. Det gikk litt raskt over dit, men jeg skal prøve å håndtere det gapet. Men vi i panelet er blitt enige om at vi nå skal teste deg ordentlig. Ja, det er veldig, veldig fint. Jeg setter veldig pris på det. 23. timen. Det skal gå så bra så. Men og det er klart, det er jo etikken som er det interessante her. Og ikke minst fordi varsomplakaten er veldig klar på at man skal være varsom ved dekning av ulykker, for eksempel, og ikke bringe videre informasjon som identifiserer omkomne eller da savnede, hvis ikke de selv har fått beskjed. Det som jeg merker, altså, en har jo ulike interesser. Jeg merker mine kolleger i brann- og redningsetaten, de er veldig opptatt av å verne om personvernet. En har jo, altså, nødetaten har jo et lovfestet plikt til å beskytte enkeltindivider, ivareta personvernet. Og den plikten der står ganske, den er ganske langt fremme i pannebrasken til helsepersonell, til politi, til brandfolk. Og i den ivaren etter å kanskje beskytte en del av disse opplysningene her, så får en kanskje en sånn en overbeskyttende rolle nesten, der det kan grense litt til at en skal begynne å kanskje nesten redigere eller sensurere mediene. Og det er også en del av det bildet som på en måte ligger i skjæringspunktet mellom nødetatene og media. Og jeg ser at den største jobben jeg gjør internt, det er å fortelle mine kolleger at vær så snill, vi må også huske på at når det ringer en journalist, så er det en journalist som, eller det kommer en journalist eller en fotograf på skadestedet, så er det en fagperson som har et sett med etiske retningslinjer å forholde seg til. Vi skal ikke nødvendigvis være veldig bekymret for om journalisten tar bilder av det like, fordi at det vil journalisten ha en tanke om selv, og ikke minst det vil stå en redaktør i bakkant og passe på at ikke det skjer. Sånn at mye av dette her, relasjonen mellom politi, nødetater, brannvesenet og journalistene, tror jeg også ligger i skjæringspunktet mellom da denne her, ja, ønsket om å beskytte personopplysninger og den ramma, og da medias ønske om offentlighet. Kjersti, du har jo en annen lokal hverdag, hvor vi i gamle dager hadde journalistene fikk god tilgang på informasjon, i den forstand at vi hadde en politiradio, for eksempel, og klarte å lytte til det. Og nå blir man jo, for å sette det litt på spissen, prisgitt limerick eller annen informasjon på Twitter. Ja. Nei, vi deler Agderpostens store frustrasjon over dette her, og vi synes ikke nåværende situasjon rett og slett er til å leve med. Vi hadde en veldig interessant førsteside i juli i Budstikka. Da hadde vi samlet ett års twittring fra Asker og Bærum politistasjonene i en ordsky. Ikke sant? Vi tok det inn i et datasystem. Hva er det de twitterer om? Og det kom bare ut, altså, de har redusert seg selv til et trafikkpoliti. Det eneste det opplyses om offentlig og til media er da uheld, E18, vogntog, førekort. Man har redusert seg selv til trafikkpoliti. Og når vi intervjuer politiet om dette, så sier de, ja, dette er jo bare en brøkdel av hva vi driver med. Ja, der har vi problemet. For hva er pressens oppgave? Jo, det er å dokumentere hva som faktisk skjer i samfunnet på flere områder, og i mange flere av de disiplinene der politimyndigheten griper inn.
Og jeg har jo full forståelse for at ved store smell og ved uhåndterlige situasjoner, men dette er på de planlagte enkeltingene, altså offentligheten vet ikke hvilke prioriteringer og hvilke utrykninger politiet har, og vi som journalister, vi er der ikke tidlig nok for å dokumentere. Og pressen har en veldig viktig samfunnsoppgave i det å dokumentere, og det er helt riktig som representanten fra brannetaten og nødetaten her sier, at en ting er de bilder vi tar på et åsted, hvordan vi dokumenterer et åsted på et tidlig tidspunkt. Noe helt annet er hver redaktøren tillater settes på trykk. Og jeg har opplevd så mange ganger at nøyaktige bilder vi har tatt på et åsted er med å faktisk forklare hvorfor ikke brannvesenet kunne koble seg til den, ikke sant? Når det blir en stor lokal sak i sosiale medier, hvorfor brukte de ikke den hydranten der, da kunne de slukke. Og så er det lokalavisens bilder som dokumenterer hvorfor det ikke var mulig. Noen hadde bygd et ulovlig lager over, ikke sant? Så pressen har en viktig jobb å gjøre i å dokumentere på åstedet. I de aller fleste redaksjonene så er det en fast gjeng på hos oss, 6 til 8 mennesker som rykker ut. Man blir vant til å se hverandre. I budstikker så har vi til og med, han har sagt, uniformerte biler. Altså det står budstikker på hele bilen, og vi har gul vest, og vi er til å kjenne igjen. Så jeg oppfatter ikke at vi går særlig mye i veien for hverandre på et åsted. Men jeg er veldig frustrert over Twitter-tilstanden. Og vi har prøvd å ta initiativet for å finne alternative måter og få tilgang til de virkelige loggene på. For det finnes jo reelle logger. Det er dere vel pliktige å drive. Så her er vi i pressen, og jeg som redaktør, frustrert over nå-tilstanden. På vegne av offentligheten som går glipp av viktig dokumentasjon og viktig journalistikk. Ok, og da har vi fått beskrevet et bilde hvor dere jobber. Du jobber og kanskje til og med får gjennomslag for at det er fagpersonen, journalisten, som kommer på åstedet. Men problemet er at vi ikke vet at det er et åsted, fordi det ikke er twittret om. Og da kommer man kanskje når det er rydda og over, eller man får høre om det tilfeldigvis i etterkant. Ja, det kan absolutt skje. Og jeg har stått og lyttet på dere og reflekterer over at paradokset er jo at vi har journalister, medier og redningsetater, politiet har jo noen helt sammenfallende interesser her. Den informasjonen som kommer ut skal være presis og korrekt. Og vi har, ikke akkurat det samme, men pressen har jo klart nedfelte varsomhetsbestemmelser om å vise hensyn i arbeidsprosessen, mennesker i sjokk og sorg, om at vi ikke og aldri skal publisere identifiserende bilder eller informasjon om mennesker som er forulykket eller skadet i ulykker eller andre alvorlige situasjoner. Så hvis bevisstheten om det hadde vært større, så tror jeg mye kunne vært lettere. Fordelen med, alle har jo forståelse for at når det har skjedd en ulykke, og det har skjedd en stor ulykke, så er prioriteringen å redde liv og sikre åsted, skadested og så videre. Men hvis man klarer å finne gode måter på å gi presis, rask informasjon til mange i mediene, så slipper man mase, og så kommer det riktig informasjon ut. Og så kan alle konsentrere seg mer i den, hva skal vi si, bølge 2 i de ulike rollene vi har. Og jeg opplever jo også at Twitter på sitt beste kan jo være ganske bra, og Oslo-politiet er i hvert fall mer aktive på å også ta noen av de større sakene, men det er klart det har jo blitt i større grad en underholdningskanal også for Oslo-politiet, som jeg er, ikke en underholdningskanal, men hvor man forteller om de rare, litt odde og kanskje morsomme sakene, og så får vi kanskje ikke vite om de større og viktigere sakene. Jeg vil gjerne ta politiet i Oslo og politiet generelt litt i forsvar på noen av disse tingene her. Jeg også hadde en tanke om at det ble et filter der operasjonssentralen liksom, forhåndsredigerte informasjon som gikk ut i media. Og det kan nok være at det kan finnes eksempler som viser og så videre, men jeg tror det også. I Oslo så ser jeg, når jeg har min radioterminal med utlastning på ulykker og hendelser som får inn alt, så ser jeg at det ofte er det samtidighet mellom at politiet legger ut, altså ikke ofte, det er nesten alltid samtidighet mellom politiets twittring av hendelsen
og utalarmeringen vår. Så jeg faktisk imponert, for jeg har tenkt det vanskelige her, det å sørge for at alle operasjonslederne har et sett med rammer som gjør at de klarer å gjøre det likt. Og det som jeg ofte opplever jo at det når du får en ulikhet som vel så gjerne kan skyldes en enkelt person som gjerne ikke har kanskje han ikke var så god i touch, liksom. Altså, sånne enkle ting som det. Så på en måte blir det brukt som bevis på nærmest en slags bevisst torpedering av da den offentlige informasjonen. Og det synes jeg litt urettferdig. Det synes jeg ikke politiet skal mistenkes for. Nei, og gjerne, jeg sa det kanskje ikke tydelig nok, jeg helt enig i at Oslo-politiet er jevnt over gode på å informere også tidlig om de alvorlige sakene og kommet med vesentlig informasjon om det. Så det er min klare opplevelse også. Men det er jo, siden dette handler om etikk, så er det jo helt opplagt at politiet ikke kan legge ut direkte på Twitter ufiltrert alt som skjer. Nei, det sier seg jo selv. Det er jo en utfordring det, og det er jo det som jeg synes det er vanskelig. Det er jo å balansere for hvis ikke vi twitterer fort nok, så får vi kritikk for at vi ikke har twitteret fort nok. Og hvis vi er kjappe til å twittere, og så er det kanskje ikke helt etterrettelig. Jeg har et eksempel fra Lister for kun kort tid siden, hvor vi hadde en boligbrann, hvor vi kom inn melding om at det brant i en enebolig, og det ikke var personer i huset. Melding fra melder. Vi twitterer det, det vet du. Så viste det seg at det var folk inne, og da er det er jo den der balansen. Da får vi jo kritikk for det, vi var lynkjappe til å twittre, men så var det ikke helt korrekt. Det er jo den der, altså, en kan ta oss på uansett hva vi gjør, om ikke vi twittrer fort nok, eller informasjon. Hvis vi twittrer fort, så er det jo, da twittrer vi jo gjerne på bakgrunn av melders informasjon, ikke av nødetatens informasjon øyer på stedet. Det melder oss informasjon, og det er jo også balansen. Skal vi vente til politi, brann, helse på stedet og twittre da, eller skal vi ta det på bakgrunn av melders informasjon? Men Kjersti, hvordan har vi kommet til den situasjonen hvor man på den ene siden altså, har et fagfolk som skal formidle informasjon gjennom et etisk filter, men så kommuniserer da politiet rundt og over og direkte til publikum, og da kommer altså journalistene i en litt låst situasjon, for vi, som vi da har repetert her, ikke får den informasjonen om en rekke hendelser. Så det virker som det er en annen type ulykker og kriminalitet i Norge enn det faktisk er. Jeg mener at Twitter kan ikke være den endelige løsningen. Inntil videre så er det politiets måte å snakke til hver eneste nordmann som vil følge nødetatene på smarttelefonen sin. Men jeg håper vi kan få en bedre dialog mellom redaktører og de lokale politistasjonene og mellom presseorganisasjonene og politiet sentralt på at kan vi få tilgang til reelle journalogger altså, i hvert fall 12 timer etterpå, fordi selv om vi ikke skal være der liksom, 10 minutter etter at det har vært en utrykning, så vil det være interessant å vite at ting har skjedd. Altså, vi må i dialog om noe i tillegg til Twitter, er min mening, for det er ikke tilstrekkelig. Vi kan ikke ha en presse som kun vet om trafikkuhell og veldig lite annet. Hva er svaret på dette da? Ja, vet du hva? Av og til så tenker jeg at jeg ønsker meg egentlig noe av det samme, fordi jeg føler av og til at vi har informasjon som vi gjerne kan gi til pressen, men som ikke nødvendigvis har lyst til å gi til publikum. Mm-hmm. For eksempel informasjon om et selvmordsforsøk som forårsaker en utrykning med 6 brannbiler og masse politi og masse action som automatisk vil generere en nysgjerrighet hos mediene og hos publikum. Og da sitter det langt inne for oss å legge ut en melding en person er i ferd med å hoppe fra Stortorget. Altså det kan vi ikke gjøre. Men den informasjonen kunne vi gjerne gitt om en litt sånn overfladisk og sagt at dette er en personlig tragedie, eller dette er sant. Og den type kommunikasjon med mediene, den blir i dag den eneste muligheten vi har til det, det er jo at media ringer og snakker med oss, og da prøver vi i alle fall i brann- og redningsstaten å svare ut det så godt vi kan. Og vi har også lagt veldig tydelige interne retningslinjer på hvilke hendelser skal twittres.
hvilke skal ikke, og hvilke kan en unngå. Fordi at det er jo også, vi har et dilemma i Oslo, ved at det er så vanvittig mange hendelser, som gjør at vi må ikke, altså det er vanskelig å twittre om hver eneste utrykning. Det er 50 utrykninger hver dag i Oslo, og bare et fåtall av de har egentlig offentlig interesse. Og så er spørsmålet, skal vi begynne da på en måte å vurdere hva som har offentlig interesse? Sant? Men vi vil ikke spemme vanlige brukere heller. Og det er et sånt dilemma. Vi kunne twittre om absolutt alt utenom selvmordsforsøk, om velferdssjekker og innlåsinger til folk som ikke har offentlig interesse, altså det som går på sykdom i hjemmet. Og den siste tingen, det er når vi bistår andre nødetater, så er det liksom ikke, det er ikke opp til brann- og redningsstaten å avgjøre om vi skal omtale søk etter et våpen eller et eller annet sånt. Da sier vi ingenting om det. Bortsett fra det, alt er greit. Men det er en praktisk utfordring om å dele den informasjonen. Altså dette her med personlig tragedie, det kan vi ikke titre. For da får du rykker ut til Varebroa og personlig tragedie, får du plutselig folk som stopper på Varebroa for å se hvilken kar det er som skal hoppe fra Varebroa. Altså, det er jo sånn, nei, nei. Men jeg kan ikke svare for Asker og Bærum, men jeg tenker jo, Twitter for meg kan utnyttes på en bedre måte, for jeg tenker når jeg twitterer om innbrudd på Hisøy, så får jeg gjerne publikum som vitne. Vi får inn vitneobservasjoner på bakgrunn av det. Voldshendelse på Langbrygga i Arendal klokka 02.30. Er en mulighet for meg å komme ut til publikum og få en vitneobservasjon. Ja. Men jeg tror vi har en utfordring at dere forventer å få, tror at det er mer interessant stoff enn det det kanskje er. Jeg er enig i at det skjer litt annet enn bare trafikksager. Det er jo trist hvis Asker og Bærum bare har trafikksager. Jeg håper de har noen andre ting enn det. For det har i hvert fall vi, men det er ikke alt vi kan twittre om, men jeg håper at politidirektoratet gir i fremtiden så tydelige retningslinjer at du ikke overlater til en tilfeldig betjent å bestemme hva det skal twittres om, at det blir tydeligere kjørelinjer for hvordan vi skal kommunisere. For når jeg startet som operasjonsleder i 2011, så må jeg si det at jeg var en av de som trøkket på gasspedalen i Agder for å få Twitter. For hver morgen klokka 08.00 når jeg begynte på jobb, så sa jeg nesten 4 timer i telefonen med Mediehus, som skulle ha greie på alt fra hva som hadde skjedd i Lister til VG og Dagbladet, som skulle ha noen store hendelser. Og det er for meg ressurssløsing i forhold til hva som egentlig er min jobb. Ja. Jeg legger merke til at jeg sier ikke ta bort Twitter, jeg sier det er ikke the final solution. Nei. og en ting, jeg oppfatter at det er veldig klare retningslinjer. Det er ikke retningslinjen det er noe i veien med for twittering i politietaten, det er gjennomføringen. Man har rett og slett ikke kustus i egne rekke på å sørge for at han som sier «Nei, men jeg gidder ikke twitter», at han blir tatt og strekt, for det blir han ikke i dag. Sånn er det. Det er opp til den enkelte tjenestemann og kvinne som sitter der, om de synes det passer. Nå er jeg litt frekk, men det er slik det oppleves i vår ende. Det er for stor forskjell på de som tenker som deg, og på de som synes at uff, hvordan logger jeg inn her, liksom. Og det kommer vi aldri unna, til en viss grad vil det være slik. Alle systemer er ikke bedre enn det svakeste leddet og en person i kjeden. Men jeg ønsker meg mer reelt innsyn i politietaten. Og jeg synes ikke de treffpunkter, altså det å få vite om trafikkuhell, innbrudd og bli innkalt til pressekonferansen når de synes de har gjort noe fint, det holder ikke for meg. Altså jeg ønsker meg nærmere, tettere dialog. Og jeg har ikke løsningen, sånn må det være, men jeg ønsker meg en tettere dialog, og det har vi tatt initiativ til. Kjersti Løken Stavrum, Anne Jensen og jeg hadde et møte med juristene og politisjefen Asker og Bærum for å snakke om dette her. Og de lyttet til oss prisverdig, og de gjør det ganske klart at enda et datasystem i politiet, det kan dere glemme. Ikke sant? Det er noen praktiske ting her, vi har ikke løsningen i dag. Men vi må snakke mer om
hvordan de redigerte profesjonelle mediene kan få bedre innsyn i hva en viktig etat i samfunnet faktisk gjør i hverdagen sin. Jeg har Arne Ingmar først. Ja, altså, jeg har veldig lyst til å følge det sporet som du sier. Altså, det er prisverdig det med Twitter, men det er mulig at, at vi må videre, og at vi må få en egen mediekanal. Altså, vi har jo det. Altså, det er jo ikke noe problem å skape en egen mediekanal. Altså, jeg har en kode her på mobilen min, og da kommer jeg inn på alle dommer i hele landet. Det er jo personvern, så det holder. Men altså, det er jo bare, man kan ha et tilsvarende system for politiet, sånn, og det er jo bare folk med pressekort som kommer inn på domstol.no for å kunne lese alt. Godt med eksempel, navn, det var et av poengene. Vi har forsøkt oss med det, men det er klart vi møter en slags forståelse, men ikke helt denne gjennomføringsevnen eller viljen. Ja. Men da tror jeg det blir feil hvis det går rett raskere å være rundt. Da må det gå et nivå. Men et stemme, for det, at det er de som beslutter i forhold til det. Så det blir feil om dere går på Agder politidistrikt. Men jeg synes bare vi bare løftet debatten litt, Anna. Det var dessverre klokka 6:30 på morgenen. Ja. Lars-Magne, du, vi skal litt videre fra Twitter, som jo er, liksom, det er viktig å få adressert det, men vi står jo litt, det er litt sånn i døvane fordi man mangler løsning. Men du lagde jo et kurs, du, for sommervikarer i blålysjournalistikk. Hvorfor det? Nei, det var en idé først og fremst egentlig jeg fikk, fordi det var et kurs jeg følte jeg manglet selv når jeg var journalist og sommervikar. Mm. Og på kvelden den 22. juli ble jeg sendt til Utøya. Og jeg var liksom den sommervikaren som vaktsjefen syntes var best egnet. Og likevel da, eller ikke likevel, men det var, jeg så ikke noen ting. Jeg møtte bare pårørende, og kom aldri i nærheten av Utøya. Men likevel så er det en hendelse som var mer krevende enn alt jeg har opplevd i forsvaret i Afghanistan, på andre trafikkulykker med større, mer skade. Altså det å møte, det å være i sånne situasjoner, det følte jeg meg rett og slett uforberedt på. Og så tenkte jeg, det er mange situasjoner som jeg kanskje tenker at sommervikarene kan bli bedre forberedt på. For eksempel møte med politimannen i gata. Hvilke rettigheter har han? Hva forventer vi? Det er jo ikke tvil om at mange av de klinsjene som skjer i gata, som det er mindre og mindre av, det skjer jo ofte gjerne med yngre tjenestepersoner fra nødetatene og yngre journalister. Og da tenker jeg, det kurset som jeg ønsket meg, det var alle nødetatene sammen, og så noen fra media, og noen redaktører som kan forklare hva er egentlig greit. Og det som var interessant med det kurset, det var det at når vi kom litt ute i kurset, og det var redaktørenes tur, så ble våre operative ledere, de ble helt slått i bakken av hvilke krav redaktørene hamret inn til de unge sommervikarene i forhold til Vær varsom-plakaten. Ikke identifisere, sant? Altså, alle disse her tingene. Og det tror jeg ble en vekker, ikke bare for sommervikarene som var hovedmålgruppen for det kurset, men det ble en vekker for våre operative ledere som skjønte at, oi, jeg trenger faktisk ikke å på en måte ta den der beskytterrollen for enkeltindividene, for det redaktørene og mediene er opptatt av det selv. Og umiddelbart etter den erkjennelsen der, så tenkte de, jo, men hva er problemet vårt da? Jo, det er jo alle de andre. Alle de med en iPhone på gata. Alle de som ikke er journalister. Og jeg vil si til Kjersti, jeg tenker det at jeg savner jo journalistene ute. Jeg synes det er færre og færre journalister ute. Ring gjerne. Vi svarer jo på telefonen. Sånn at de telefonene som Ingrid fikk, de må gjerne til en viss grad fortsette med, hvis det kan oppfylle noe av det informasjonsbehovet. Og det synes jeg er synd. For jeg tenker det at det er, jeg blir glad hver gang jeg ser Hans O. Torgersen i Aftenposten eller noen av de andre i gata. For jeg tenker at da er liksom, da får dette her en fair behandling. Ja. Sant? Ja. Og det er jeg helt enig i. Jeg synes det er for lite journalister i gata, men det er jo litt sånn mediehusene lider litt under at de de er ikke der heller. De skrur sammen, og så blir de færre og færre som skal faktisk ut og drive journalistikk ute på gata. Så jeg er enig med det. Savner litt journalisterne ute der det skjer, som det var før. Men, og gitt at de var der da, gjør de da en god jobb?
Vi var en på Twitter i går som, som dro opp en, en, litt, en tidligere blogg om hvordan pressen dekket, dette er i Oslo da, den branden på Nedre Foss gård, hvor han liksom kritiserer pressen for å bare egentlig ikke være interessert i brandårsak, ikke dekke ting substansielt, at han bare liksom spinner på, på de opplagte fakta, og så er det egentlig ikke journalistikk. Er det... Nikker du fordi du er litt enig? Jeg er veldig enig. Ja. Og det, jeg må passe meg litt her og ikke være for, for kritisk, men jeg ønsker meg mer kritisk journalistikk om, om branner og om vårt arbeid. Det tåler meg. Og jeg tror det at det er også, det er også veldig skjerpende for oss. Sånn at det er i et større samfunnsmessig bilde, så er det åpenbart bra at, at en føler i, hos de offentlige myndighetene at det er noen som, som passer på. Det skjerper. Når det gjelder brannen på Nedre Foss, som du refererer til, så er det en hendelse som er veldig typisk for hvordan mediedekningen av hendelser har blitt. Enormt med journalister. Altså, det var tjåka fullt av journalister rundt den brannen. Alle sendte live, men ingen stilte et spørsmål med hva som egentlig skjedde her. Og jeg satt og verket etter å egentlig få noen spørsmål som jeg kunne svare på. Jeg ville bare, jeg kunne bare ikke gå ut først, gjerne, sant? Altså, jeg ville ha spørsmålene. Og det er noe som jeg tenker en utfordring til mine, til journalistene i Oslo og resten av landet. Det er litt dusselig. Det er det. Man er der, men man liksom bare står og på en måte holder kamera. Eller for å sette seg litt sånn. Ja, ja. Nei, jeg leste den kritikken jeg også, som var både velplassert og rammende, og det bør være en stor tankevekker for oss, for det er, vi lever jo i en live-verden, og det er den kampen om de hendelsene her og nå som alle mediehusene står i, og det er jo veldig bra det, men hvis det fører til at vi bare vi får det bildet på nettsida, eller den live-videoen på nettsida, så er vi fornøyd, og så stiller vi ikke det helt åpenbare, hva har skjedd, hvem, hvordan, hvorfor, så må vi jo virkelig gå i oss selv, og dette er jo ja, helt åpenbart å spørre om brannårsak og den type ting. I den grad det er mulig å svare på det, ikke sant? Det er jo som egentlig ikke mulig å svare så mye til å begynne med, men jeg husker jo også det. Jeg husker jo ingenting annet av dekningen av den brannen enn at dette var en gammel og flott bygning som brenner, og det er tragisk. Og det var trist. Det var nyoppusset, og det var det. Ja, nyoppusset var nå. Det kan vi bare si bare som en liten fortsettelse, for det interessante med dette, det er fortsettelsen etter denne kritikken. Fordi vi evaluerte hele innsatsen, og vi fant massevis av informasjon som jeg mener bør ha en offentlig interesse. Men på det tidspunktet evalueringsrapporten ble frigitt, så var det mer eller mindre null medieinteresse. Og det er jo da liksom den der, jeg synes det blir veldig rart å bli stilt veldig opp etter veggen med krav om informasjon, liksom akkurat i nuet. Og så på en måte når det går litt tid, og vi har informasjon, så er det helt uinteressant. Det skjønner jeg godt. Oslo er vel det stedet i Norge som lider mest under mangelen på lokalavis, altså lokale medier. Jeg kjenner mange som bor i Oslo som sier, gud, jeg skulle ønske vi hadde en lokalavis som Budstikka, som skriver om disse tingene, den brann, og aldri gir seg, som henger på. Så det er klart, her lider hovedstaden vår litt under manglende lokalt fokus. De redaksjonene som er der har et mer nasjonalt perspektiv. Jeg synes jo noe av utfordringer, jeg er ikke helt enig med deg at lokalavisene er like gode på det. Jeg tror mye av journalistens kompetanse på blålysjournalistikk er veldig dårlig, og da blir det litt sånn tørre å spørre om det, for det at det spørsmålet høres nok sikkert ganske dumt ut, og jeg må jo innrømme at noen ganger når jeg får noen spørsmål så tenker jeg, what? Stilte du virkelig det spørsmålet? Det var dumt. Og så er det sånn du må liksom holde deg for ikke begynne å le, for det at det er stakkere den der journalisten som ringer, du skal ikke altså, men det, og det må jeg si at jeg skulle ønske vi i politiet, altså når jeg tok operasjonslederstudiet, så hadde vi jo inne TV 2 og NRK i en hel dag for å øve oss på hvordan vi skulle håndtere dere. Jeg skulle ønske kanskje journalisterne kanskje inviterte politiet til å fortelle, eller brann og redning til å fortelle litt om hva er egentlig blålysetatene? Hvordan jobber vi? Hvordan jobber vi sammen? Hva tenker vi? Hvilke strategier har vi? Hvordan jobber vi sammen for å løse ting?
altså gi journalistene kompetanse. For tidligere så hadde vi jo spesialister på blålysjournalistikk. Nå er det, du som har desken i dag. Vær så god. Du skal håndtere alt. Og da tenker jeg at da blir journalistene tryggere på å stille de rette spørsmålene. Mm. Enn at du tør å spørre om dette, for dette er kanskje da er du tilbake til dialogen, ikke sant? Vi må snakke med kontaktmøter er utmerket, frokostmøte. Politimesteren i Askerbærum har vært ofte på eller flere ganger på frokostmøte i vår redaksjon for å snakke om hvordan man tenker å jobbe, og vi kommer gjerne, altså, vi må snakke sammen selvfølgelig mer, og det finnes kloke og mindre kloke journalister og kloke og mindre kloke tjenestemenn, det, sånn er det. Og jeg kjenner at det er en problemstilling at, at det blir færre journalister som skal dekke flere saker, og da blir kanskje flere saker dessverre mer overfladisk håndtert, og man kan komme til å glemme en sak som skjedde for 2 år siden, men som nå får sin evalueringsrapport. Men da går det jo an å twittre om det da. Nå er evalueringen at det er brann, ikke sant? Men det er lov å være smart, og det er lett å ta kontakt med oss også. Så Men vi er ikke helt i mål med hvordan informasjonsflyten kan og bør være. Mm. Arne Ingmar, du kan sikkert stille spørsmålene, men får du svar? Nei, vi gjør jo ikke det heller. Fordi man vil jo da hele tiden svare at det er for tidlig. Og det kan det sikkert være også. Fordi det er jo som du sier, det er jo bare 10 minutter etter at det har skjedd. Men vi får ikke... Vi opplever jo at det er et vakuum igjen i de svarene vi får. Og det er kanskje som du sier, du antyder her i stad at ja, vi twittret faktisk feil, det var mennesker i huset. Altså, det er jo blitt en kultur i politiet som jeg har merket de siste årene. Jeg har jobbet mye mot politiet i mange år. Det er en sånn, blitt en mer og mer sånn forsiktighetskultur. Altså nesten sånn HMS, at man skal liksom ikke ha en eneste skade, liksom. Man skal ikke begå en eneste feil i forhold til media. Og det blir fryktelig vanskelig. Ja, og de skjønner jeg, og det, men for oss er det utrolig utfordrende. Nå sitter jo jeg i lederfunksjonen på Felles operativ enhet, og jeg ser jo utfordringer med mailer som kommer fra journalister, hvor de, altså, og fra publikum, kritikken på at hvis vi har informert, og jeg skjønner at flere av kollegaene mine blir trør mer og mer forsiktig, for det at uansett hva de gjør, så får de enten kritikk fra dere, eller så får de kritikk fra ledelsen, eller så får de kritikk fra publikum. Mm. Så jeg har en forståelse for det, men det er, som jeg sier, det er at det er jo det å være politi, vi, eller menneske i sin helhet, vi trør feil, og så må du bare stå i den stormen når du trør feil, men vi er forskjellige, og det er ikke alle som takler. Jeg tror vi er vel kanskje skrudd litt sånn sammen at nå tråkket jeg feil og så lærte jeg noe av det, men det er ikke alle mine kollegaer som er skrudd sammen på den måten, som journalister også ikke skrudd sammen. Jeg tør ikke å stille spørsmål, for det blir jo så teit. Men det kurset, eller hva vi skulle kalle det for, det synes jeg var et veldig fint initiativ, så det tar jeg med meg på vegne av alle journalistlag. Ja, så flott, da er vi i hvert fall 2 som vil på kurs. Ja, flott. Men gitt, altså, ikke sant, vi står jo hele tiden i sånne skismer i disse debattene, altså, dere skisserer journalister som ikke kan stille spørsmål, som ikke er der lenger. Vi klager over informasjon som ikke kommer, og blir blålysjournalistikken, er det også i ferd med å bli et område som ebber ut av den journalistiske hverdagen? Nei, Gud forby, hadde jeg sagt. Hvis ikke journalister er der for å dekke de store hendelsene i samfunnet, da er vi ille ute, for det er viktig å dokumentere at liv og helse blir ivaretatt som det skal, at alt gjøres som kan, at vi forbedrer systemet, at rettferdighet skjer gjennom rettssystemet de gangene. Altså, det er veldig viktig at pressen er med tidlig. Ja, det er utvilsomt viktig, men liksom, blir det substansielt, og vil det bli prioritert, og har man da kompetansen til å lage den journalistikken? Kan jeg svare på det? Jeg tror nok det er et
lite vakuum der. Altså, det er jo ofte de yngste og de ferskeste som blir satt på nettet, som vi heter, fordi at de er så gode til å touch, var det det vi kallte? De kunne touch. Ja, nemlig. så det er klart at, at vi har et forbedringspotensial, og som du sier, altså, at det i informasjonen så vil det nok mangle noe. Jeg har lyst til å si bare i fortsettelsen, du spør om den vil bli prioritert. Og det ser vi jo, altså vi har jo hele tiden sagt at vi skal jo være der for lokalsamfunnet, altså vi skal være en lokalavis for lokalsamfunnet, sånn som Agderposten for eksempel. Og det er jo klart, altså vi sitter jo med store skjermer foran oss og ser hele tiden hva folk leser. Og det er jo, hvis vi skriver trafikkulykke på E18, politiet har twittret det, så er det jo flere tusen som er på med en eneste gang. Og informasjonsbehovet er enormt. Og den journalisten som sitter der og skal dekke dette greiene her sånn, har et enormt press på seg til å nå ut. Fordi hvis Agderposten skal være best på lokale nyheter, ferdig snakket. Kort og kort, ja. For at mediene slutter å dekke hendelser, ulykker, for det er, som Arne sier, noe som det er interesse for og som gjør seg. Og det gjør vi alle sammen. Se, Sven Engel Omdal sitter her. Vi hadde jo en diskusjon om Dagsrevyen noen ganger gjør det for mye. Men det vi ikke er gode nok på, er jo nettopp det Nedre Foss går. Ja, hva var det egentlig brannårsaken? Var det uforsiktig i restauranten der, eller hva var det nå? Jeg er ikke sikker. For det er ingen som har stilt spørsmålet. Jeg savner litt mer den der gravende journalistikken etterpå. For det at vi trenger journalisterne til å stille kritiske spørsmål til politiet for å sørge for at vi gjør jobben vår riktig. Men jeg savner også litt det der kritiske spørsmålet, hvilke politiske beslutninger ligger bak for at vi jobber som vi gjør. Hvor er det blitt da? Det er helt borte. Det er et godt poeng. Okay, det er en ting som jeg må si, altså. Ja, kom igjen. Fordi når vi snakker om etikk når det smeller, så er det en ting som er mitt absolutte hovedbudskap. Og det er at journalistene må også huske på at de er, som jeg sa tidligere, en del av helheten. På dette sommervikarkurset så hadde vi en tjenestemann fra Oslo politidistrikt som var på gisselaksjonen på Torp i 1994, som tjenestemann fra beredskapstroppen. I den hendelsen der så eskalerte hele situasjonen, og gisselenes liv ble satt i fare, fordi at gisseltakerne hørte på radio at huset var omringet, og at det var straks klar til aksjon. Det perspektivet der er noe som vi sjelden heldigvis opplever, at media kommer i en situasjon der de direkte påvirker en operativ situasjon på bakken. Når vi snakker om etikk i når det smeller, så er det perspektivet der, jeg mener det er det viktigste å ta med seg. Om en operasjonsleder tar telefon eller ikke, det er et litt mer praktisk problem i det daglige. Men den overordnede linja, det handler om å forstå rekkevidden av de handlingene en gjør. Men nå snakker du om en hendelse før internett. Hvordan tror du det hadde vært i dag? Dere kan jo ikke styre alle andre, så det der er helt forskjellig. Men da kan jeg ta en hendelse fra internett. Jeg satt som stabssjef under terroraksjonen i 2014 i Agder politidistrikt. Vi opplevde, det er ikke i den dimensjonen, men vi hadde en litt større lokalavis som la ut, da kalte jeg det at de kokte suppe på spiker. Da la de ut kjempestor overskrift, Kilden og Dyreparken terrormål. Det var som, dette sa BOOM hos oss. Fra å ha en stille rolig formiddag, så hadde vi altså telefonstorm fra hele Norge som skulle i Kristiansand Dyrepark med sine barn. Og tør vi å reise? Tør vi å gå? Publikum som skulle Kilden på konsert, tør ikke å gå. Hvor jeg måtte bruke, og da brukte jeg det. Og så er det sånn, tør jeg å gå ut med dette? Ja, jeg er bare nødt. Hvor media, NRK og noen andre medier gikk ut, og jeg stod og sa, bare for publikum, senk skuldrene, slapp av, spis softies. Og jeg tenker, hadde det gått til helvete i Agder, så måtte jeg flytte fra Norge. Dere vet at jeg får beskjed med veldig store fonter her, at nå må jeg bare slutte. Og jeg kjenner faktisk at vi kunne godt holdt på litt lenger. Men det er liksom, det kan være grenser for hva publikum vil følge seg. Men siste ord, det må være at jeg er veldig glad for at journalisten i meg tenker, er sånn infofolk. De kan jeg være litt sunt skeptisk til. Men jeg håper det er sånn
at journalistene vil tenke at hvis en operativ leder i politiet eller i nødetatene sier flytt dere eller gjør et eller annet sånn, så kommer det ifra, bare ifra et ønske om å gjøre jobben og redde liv. Og så er det vår jobb å passe på at ikke de operative lederne da tror at de har en redigeringsmyndighet, men at de kun jobber for å redde liv. Og det er et felles ansvar som Erle må jobbe for. Fint, og så tar pressen seg av resten. Nå må jeg bare takke dere for en veldig interessant og bra og viktig diskusjon, som jeg håper fører til at vi alle blir enige om at vi finner en final solution til det vedvarende problemet. Da debattlederen som faktisk holdt seg våken under hele debatten. Ja, det var ikke vanskelig. Det var ikke vanskelig. Absolutt ikke.